sjefen da, fordi Trine har ansvaret for musikken akkurat nå. Hun kan kalle seg sjef, og du kan sjekke ut lista hennes på p3.no/sjef. Der inne legger du også opp en egen liste. Tre låter som du vil ha spilt på rekke og rad, mens vi tar med tredje låter fra lista til Trine. Her M83 I lista som heter Interrail med Midnight City. Yeah.